Hei og velkommen til en ny video på min kanal, hennes kanal. Jeg heter Heidi, og hun heter Heidi Marie Duskeland, så det var derfor hun tok det navnet. Ja. Så det er min eller aller første video. Ja. Og jeg er så glad for det. Min første video på min første kanal. Vi heter det samme, men vi har ikke det samme etternavnet. Ja. Hun heter Heidi Marie Duskeland, men jeg heter bare Heidi. Og så har jeg en kanal som heter Heidi Marie. Ja, hei Marie, og hei Marie Duskeland, den øverste med hest. Og så kan dere gjerne abonnere på hennes kanal. Og hennes. Ja. I dagens video så skal vi... Men jeg har allerede mange 20 abonnenter her. Men jeg trenger mange. I dag så skal dere få se våre rutiner når vi skal legge oss. Ja. Men vi må bare hjem til meg først, fordi jeg kan hente noe... Ja. Jeg skal hente tøyet som jeg skal ha. Ja, fordi vi skal overnatte. Jeg gleder meg så mye. Ja, jeg også. Og så skal vi kanskje vise litt sånn på telefonen hva vi holder på med. Og ja. Så da ses vi vel snart da. Vi skal bare når begynne å gå. Når hun ikke har telefon, og liksom jeg ser på min. Vi skal gå nå og hente tingene. Ha det. Ja, ha det.